Her hair is soft and her eyes are oh so blue. She's all the things a girl should be, but she's not you. She knows just how to make me laugh when I feel blue. She's everything man could want, but she's not you. And when we're dancing, it almost feels same. I gotta stop myself from whispering your name. She even kisses me like to do, and it's just breaking my heart, 'cause she's not. And it's just breaking my heart, 'cause she's not you. From whispering your name, she even kisses me like you used to do, and it's just breaking my heart, 'cause she's not you, and it's just breaking my heart, 'cause she's. Vindag? Nei, ikke noe, Bjørn. Nå det litt tidlig ute. Nå det vinteren. Du var sent ute. Ja, du, nei, du tidlig ute, men det veteranbil her igjen nå for sjette gangen. Den første lørdagen i september. Det alltid første lørdagen i september hvert år. Og da kan du komme med pakkarten din. Da sperrer vi gata. Vi har fått lov til av lensmannen og sperrer gata her fra 12 til 2. Og da det fullt opp med biler og masse flotte klenodier her. Da kan veldig. Du komme med pakkarten. Ja, det høres fint ut. Ja, det helt topp. Da satser vi jo pent vær også. Det gjør vi. Og etter klokka to så kjører vi kortesje herfra og bort til Ervard i Tromsdagård. Ja. Og skal grille og kose oss og spise litt. Ja, det høres kjempefint ut. Ja, da kom igjen. Greit, hei. Hei. Hei, hei. Hei! Er det ikke her det grillinga? Jo, vi skal grille her. Du er litt tidlig ute. Den første helgen i september skal vi fyre opp Hurums største grill ut på plassen her sånn. Så alle får mat.
Ja. Jeg trodde jeg var for sent ute. Ja, nei, du nok litt tidlig ute. Det midt på vinteren enda, så vi må vente etter litt over sommeren. Ja. Første lørdagen i september, der er vi klar. Klargjort pakkarden og alt det. Ja, men du kan få puse litt ekstra på den, så skal dere få høre om både historien bak Tronstad med adelsmenn og kremmere og litt av hvert. Og også museet i Låven her er åpent den dagen. Så velkommen igjen, første lørdagen i september. Ja, da får jeg gå hjem og jekke den opp igjen da. Ja, greit. Morgen igjen. Ha det. Pretending that I'm doing well. My need is such, I pretend that too much. I'm lonely, but no one can. Kjære bilentusiaster, velkommen til Tronstad gård. Jeg heter Jens Petter Blikfeldt. Det er hyggelig at så mange kunne komme. Husker det ble vel kanskje stipulert med, var veldig fornøyd med 50 biler. Men de som er best å telle har vist kommet til at det er 95. Og så er det også god klaff med været, det er ikke dumt heller. Og jeg er sikker på at mange av dere synes det er hyggelig å kjøre bil rundt på Hurum. Det synes i hvert fall jeg. Jeg har to stykker som står der, den Forden og Mercedesen, og så selvfølgelig motorsykkel som jeg var og traff dere med nede på Tofte og kjørte rundt. Det er, vi bor et sånt Eldorado når det gjelder kjøretøyer å kjøre om sommeren. Så de som er litt langveis fra, det er hjertelig velkommen tilbake en annen gang. Vi startet i 1976, offisielt i 77 da, og det var for å redde litt av disse udda merkene, som svenskene sier, for å ta vare på litt annet enn Ford og GM-produkter. På den tiden var det, skulle du ta vare på gamle biler, så skulle det helst være før krigen. Så i slutten av 70-årene så kom etterkrigsbiler også som samleobjekter, men da primært Ford og GM. Og det synes vi var litt synd da, at de biler som var sjeldne allerede på den tiden skulle bli helt glemt og helt borte. Så
Så det är grunden till att vi startade EAC. Inte för det att det är några finare bilar än något annat, men rätt och slett för att folk ska kunna se de märkena också idag. Så idag har vi väl 305 bilar registrerat i klubben och av dem på skilt cirka 150. Så och det vi har som sagt startat i 77 och vi har jobbat mot detta projektet och ta vare på flest möjliga av dessa fram till idag. Så här på Hurum idag så var vi väl 25 bilar av olika märken. Tidsepoken vi tar vare på är mellan 1946 och 1966, då Studebaker blev borta. Det var det sista av våra märken då. Så det var lite, det är det vi driver med, där vi är runt 70 medlemmar tror jag. Ja. Mm.